der Vogel. Was ist denn auch hier Sal! drüber? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, men den fick en glottsitt. Ikke boost på Lille, passa. Jo, jo. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing. Losing this fight, oh help our souls tonight. There's no one on outside. Velkommen tilbake til Nesje Venner, nytt på deg i dag. Nei, allerede? Nei, gutten! Jo, jo, jo. Sammen med Markus Hånde, Markusen Hånde. Nei, ta det på nytt, ta det på nytt. Ta det på nytt, ja. Nå er jeg klar. Ok, ok. Klar, ferdig, gå. Hei! Hei, ja. Hei. Line-up, ja, det var det jeg skjønte, gitt. Nice. Ja, før vi startet videoen, så hadde det vært superflott om dere satte en like på denne videoen her. Det er veldig lett å ta faktisk 0,7. 0,7, ja. Åh, det er CV. Nice, vi skal rev... Vi skal klø dem på rumpen sin. Ikke på rumpen, men i rumpen. Jeg tar altså spawnkiller dem, så det blir radio. Gjør du? God, Markus. Kom her, Markus. Jeg fikk to iron, my Markus. Friend. Kom her, my friend. Markus, ja. Typa. Her er det en fyr med stålsvård. Åh, holy macaroni. Jeg booster mot deg, ok? Kul shit. Åh, jeg må prompe. Jeg fis inn i nyken, så vi får litt spenning her. Åh, han kommer! Han kommer! Gjør han? Så her? Jo, han kommer mot meg. Jo, alltid meg. Det er sånn. Har du hørt sangen? Meg, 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 meg. Meg, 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 meg. Wow! Hvor ble jeg av deg, ja? Prøv å finne sverd før noen dreper. Du, jeg har våpen, ja. Ja, men det er du. Det er ikke meg. Ja, men jeg har våpen, ja. Ja, men jeg har våpen, ja. Jeg finner ikke sverd. Hva er dette for noe tull? Åh, her er denne CV-en. Ok, det var ikke CV-en, men det er fortsatt folk her. Jeg fant CV-folk av gutten. Ikke få hesteproblemer nå! Det har vi snakket om, jeg har gått! Jo, jeg liker hesteproblemer! Åh, jeg må sørt nå! Yes, det sørt, det er Rod! Jeg har TNT! Bitches, I'm gonna kill everybody! Ok! Jeg dreper clanmembers nå, så det blir redd. Nei, jeg så boostet meg vekk, sær! Kom an, bror! Wow, så liver han. Det er feikt, ass. Men tok han hub? Ja. Det er feikt, du fikk jo points, da! Ja, men det er fortsatt feikt. Det er mye kulere å drepe dem, liksom. Skal jeg fortelle deg en fin historie? Åh, han laget grisete! Yes, han sikker det feil! Skal jeg fortelle deg en syk historie? Jeg tror du var redo nå, siden jeg drepte en kiss som tror jeg var med. Men skal jeg fortelle deg en historie der? Søsmeren mitt på 16 år. Han var på jakt i dag morges. Ja, ja, ja. Han så skjøyte den da, ikke sant? Og så skjøyte den rådyr. Og så traff han rådyr i beinet på første skudd. Skjøyte den en gang, traff han rådyr i beinet igjen. Løp rådere videre, bikkja fant den, han gikk bort dit. Rådere lå der, men levde. Han tok hagla helt opp i huet på, nå skjøyte han i huet. Så, ja. Huet hans. Så dere fikk middag? Ja, han fikk middag. Åh, holy macaroni. Hvor er du, gutten? Åh, shit. Løp. Nei, ikke. Det var med en timakke. Hvor er du da, gutten? Er du fortsatt på brua? Åh, jeg drept. Åh, jeg lekte med disse. Nei, men er du fortsatt på brua? Nei, da er jeg clean. Ja, jeg er under brua. Clean up, da. Clean up is the win. Hallo, hvor er du da? Clean up is the life. Jeg ser deg. Gjør du? Er du som kommer foran meg der, eller? Holy macaroni! Hvis ikke det er meg, nei. Har du råd til meg? Ja, faktisk. Har du? Har du? Jeg har ikke stikt. Åh, sær! Ja, jeg har stikt, jo. Jeg er fire. Skjønne snakksom! Nei, jeg stikker denne inn her, og tar det kjøtene som er her ute. Det er en fyr her. Hallo, det er en dodd her. Gosse på meg. Det er en dodd her. Det er ikke en dad, det er en dadlig dod. Wow, hjelp meg da. Han hacker jo! Jeg vil miste defgraten min. Åh, my god. Defgrate, har du kjøpte defgrate? Hva er det for tull da? Nei, jeg tror faktisk slått den av. Nei, det er ikke det. Ja, ok, du kan slå det av og på, ja. Det er bra. Fordi defgrate suger kuk. Så lenge du skal få spawnkill og sånn. Hvorfor står det en hest her? Nei, ikke drepen! Er du dum? Det er familien din. Åh, det er fire. To team. Nei. Det har fått to til greier. Wow, han er stacka. Åh, det er CV-folk av din swag, man. Ja, men vi tar dem da. Vi leker med urinklumpene deres. Jeg tar dem nå! Jeg går for ut! Åh, de er ikke så stacka da. De mangler liksom sånn viktige armor parts. Åh, nei, prøver seg! Han tuller her jokes. Jeg prøver meg. Kom, bror! Må drepe dem! Ok,
tenker, siden jeg har en Rod der, så driter jeg å bruke glitchen. Selv om det litt deiligere å bruke glitchen, for det går fortere, synes jeg. Ja, men det fordi du ikke så konsentrert om å treffe eller ikke, da. Du, jeg traff han rett i popungen! Jeg traff han, ja. Ikke tro det var at du traff han. Oi! Han var sveide, det gitt. Åh, nå låter dem gå! Jeg låter dem ikke gå, du låter dem gå. Åh, det er en kiss foran der nå. Ei, slutt, spis litt kake, spis litt kake! Ah, njom, njom, njom. Njom, njom, njom. Nå langt jeg brukte på dette kake. Odermachen! Vi er det en dann! Nå skal jeg løft! Hvorfor gikk du denne veien her? Jeg liker den veien her bedre. Ny, einfach, morgen, weiter, nein, komm! Ach, lift. Hvorfor går vi? Åh, folk her, ja. This is an item crate. Nei, great. An item crate. This is an item crate. Er det begge to mangler legges da? Hva er det driver? De står jo bare og ser på. Suger. Hei, suck it! Pass på nå, pass på nå, pass på nå. Kom igjen, bror, vi dreper dem. Hvor er det full damage? Wow! Damn. Wow! Alas, Mattis. Ok, kom igjen da. Hva skjedde da? Kom igjen, bost! Ikke bost! Åh, nice. Åh, det er bost! Åh, bost! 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 Ikke så bost da! Hello, hello, hello! Du, jeg er seriøst syk low, pass på nå. Jeg må spise. Ok. Åh, jeg smelter på pong! Gjør du? Leker du i ruinblæra hans? Ikke i ruin nå. Yes! Pass på nå, jeg er low, skjønner du. Han kommer, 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 han kommer! Stikk da! Jeg smekker deg jo! Stikk! Min chest, min chest! Tok du alt eller? Gjorde du ikke, jeg tok det med. Slutt da, du han var skikkelig nab, og så droppet han 167 points. Nei, ikke du. Ja, ikke det. Det er en item crate. Det er en item crate. Yes, yes! Kan du buske meg? Nei, jeg har ikke etter deg, for jeg måtte bare ta på meg armen. Gutt. Nei, vent da. Ei, hvor er alle sammen? Håkon, der er du, og jeg kommer og kysser deg i baken. Jeg fikk en Dia, jeg fikk en Iron, jeg fikk litt av hvert. Er det? Hei! Det er en item crate. Hei! Jeg heter Markus N.H.D. Gjør du det? Jeg er Ritard. Hei, du, det er en Kisa Arena. Jeg er Ritard. Det er en Kisa Arena. Eller her borte, da. Det er Kisa. Unnskyld alle sammen, men jeg er veldig hyper, så hvis du ser denne videoen, så er jeg helt feil i hodet. Det som er klart, klokka er 5.11, og han der har fri i morgen, og det har ikke jeg, for jeg skal på skole på mandag, og så ser jeg. Så du trenger egentlig å gå... What the hell? Jo, jeg må, for jeg får karakter i boka og litt sånt. Men vi er ferdig i 11:30, da. Vi skal spise grøt. Du, han ser på meg jo, jeg tror. Jeg er litt etter, for jeg vet ikke helt hvordan jeg kommer til. Du, hopp, kiss deg, prøv ikke! Pass på nå! Ja, jeg passer på meg, jeg. Åh, du fighter, klyd og piss ut! Boost, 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 boost! Du må boste meg! Åh, Gud, så booster du meg bakover. Hva er det sånn ulig? Han dropper points nå, vet du. Ja, du ser på navnet hans, liksom. Boost! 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 Og så kommer du, og du skal jo boste meg! Boost meg, da! Åh, nice! Boost en gang til! Jeg klarer ikke, men... Jeg skal ikke... Nei! Nei! Ja! Ja! Boost! Boost! Ja! Det kommer ikke til! Kommer det fint? Wow, jeg er low. Pass på, da. Bare boost den inn, gjør det! Yes! 100 poeng! 100 poeng! Nei! Nå får du så stik den fra i går. Du, jeg er low, jeg er low. Du får så stik den fra i går. Fra forrige recording. Stikling! Det var 160 poeng til sammen på den klinebengen fra deg. Ok, du, nå har jeg litt av hvert det her, altså. Stopp, jeg er low, stopp, jeg er low. Det er mine points! Du, stopp, du er litt på 3 hvert. Nei! Dava du? Åh, jeg trodde jeg kastet frem av Iron Sword. Jeg trodde du dava. Jeg bare tenkte sånn, yes! Jeg trodde jeg kastet frem av Iron Sword. Som han fyren hadde. Det kostet for å stone, så var det noe jeg trengte. Lol. Kan vi gå og spawn? Kan du crafte Iron Sword? Ja, gutt. Men det var den tirtonen her, kunne jeg tatt. Nå ligger det masse mat. Match! Jeg hater deg, fordi du tok mite kille, og jeg... Du tok sånn 8 kille. Du vet at du faktisk ødelegger en CV. Det er drit, jeg. Vi har ødelagt det. Det er I'm Strave og Noob Shell, da. Ja, de er på team 3. Er det det? Sjekk loggen og sjekk om de er line-up. Du, slutt da! Du er en idé nå, ass! Jeg skal så dreie! Å, det er fire her! Det er teamet! Nei, Seven. Markus! Bost meg! Å, nice, nice! Drepa! Boost! Dette er boosten for oss! Du kommer bak oss! En boost til! Du, jeg trenger hjelp, du!
hjelp meg da! Jeg sier jeg trenger hjelp! Nå dør jeg, ja. Jeg dør jeg også. Jeg trenger hjelp. Hvordan kan du dø? Boost meg! Jeg er sinnssykt glad bak deg. Jeg er så low! Oh, hadde du ikke gått ned der, så hadde jeg boostet deg. Dude, pass på nå. Nei, men ja, han er så low, har jeg boost på, men så insane nå! Åh, oh, Gud, jeg får ikke... Sir! Nydelig! Han er så low! Han går under. Ja, men jeg fikk en gratis hit. Ikke boost meg på lille pass. Jo. Han er så low! Jeg er litt bak. Jeg har vunnet! Åh, det er så nice, det er så bra! Drepte han. Hånda? 80. Det er sånn, du skal stille til hver eneste! Jeg tjener så sykt med forrige runde her. Det er bare hvor du spiller med meg! Jeg killte ham brent hvert eneste side. Ja, men bare at når du killte ham meg forrige gang, så var det bare 5 pointer og 16 points. Ha, men dette her er mitt kill, ass! Hvorfor er det ikke å touche på boobene hans? Det er min! Åh, nå kommer det en snø... Du har ikke noen piler, du fikk ikke noen piler. Jo, det kommer en sånn støgg traktor utenfor, så går det og bråker litt. Du har piler? Faen, hva er det for en lyd, da? Du har piler, ikke sant? Nei, jeg har ikke det skje. Wow, han går! Jeg er kudda. Men du har ikke piler! Og det er en sløgg traktor som driver og måker utenfor oss. Jeg har den, hvis du vil ha det. Hvis jeg har noe hjelp. Ja, de teamer de. De teamer på tysk! Åh, Gud! Vi går for Einstrafe med en gang! Vi skal ødelegge det sånn. Kom igjen, da! Einstrafe! Ok, jeg er team. Tem. Han slo! Åh, shit! Stilte du så jævlig! Ja! 123 points! 123 points! Jeg kan drøble! Ei! Stilte du! Alt er lov nå, bare go! Nei, da, jeg skal bare rense introen mitt. Nei, bare go! Nei, jeg må ha kontroll. Bare go! Stopp, jeg må ha kontroll. Stopp, da! Du stilte alt! Stopp! Jeg får ikke noen points til rundt her! Ja, det var første recording i dag, det er veldig kva greier. For meg i hvert fall. Nå, jeg må regen! Nei, jeg må også regen, vet du hvor low jeg ble av den ene kisten, men han ble stilkelet av deg! What the hell?! Nei! Du, jeg vet at du ikke er low, da, din idiot. Jeg vet at du ikke er low. Jeg er low! This is an item crate. An item crate. Jeg legger ut denne TNT-en der! Lalalalala! Så tok jeg faktisk damage. Et halvt hjerte? Ja, det er damage det! Stå! Lille pønt! Skå, god! You failed! Mora di failed. Bare spill før du! Det der er juks, ass. La... Ei! Åh, brenner jeg opp, altså. Jeg har ikke full region en gang, og så på når jeg er din is! Ja, jeg tjente 313 points da, så det går helt fint. Ja, takk for at du så på episoden, folkens. Håper jeg likte det, så vi ser mer til svaret igjen som meg, Markus. Så trykk på like-knappen og kommentere og... Like-knappen! Du skjønner. Men snakkes, ladies, så peace! Ha det bra!